Ja, da har alle funnet sine plasser. Det vinkes med grønt flagg bakerst I startfeltet, og det hvert øyeblikk så rødlyset kommer på. Der rødlyset på, og starten går. Og det en god start på både Carl og Norvald, men Carl først ut av startplata. Og så får vi se ned mot første høyre sving. Det kunne se ut som det var Helge Spjelnes som var først, faktisk. Ja. Vi ser at han har rykket til seg en liten luke. Ja, og det Jari Tuovinen som I tet, og han har kjørt knallhardt her på den første halve runden. Bremser skjeit opp I gokartsvingen. Carl Bertelsen på andre, så det vel... Og der går Jari Tuovinen over henne. Jari Tuovinen over henne, men han opp og går igjen. Det det viktigste, men da Carl Bertelsen som I ledelse. Helge Spjelnes to, Norvald Haaland tre. Og så det Falemo da, som på tredje, og Norvald på fjerde. Falemo altså oppe på tredje her. Ut på startmål langsiden. Han litt tidlig på gassen, får en bra utgang. Spjelnes sliter litt med å holde følge. Og det tett som hagl også lengre bakover. Det Christian Rustberg går som fem. Det Egil Pettersen som seks, Joakim Linnart sju, Bjørn Erik Joseland åtte, Stig Flemming Jensen ni, og Markus Karlsson, ung gutten på bare, ja, jeg tror han 17 år på en fin tiende. Og inn I S-kombinasjonen. Og Carl Bertelsen har ivet til seg noen meter nå. Og det Falemo som oppe på andre. Har henvist Otta Expressen Helge Spjelnes til tredje. Og Norvald Haaland ligger på fjerde, helt på bakhjulet til Helge Spjelnes. Så det lite av luke da fra Norvald og ned til Rustberggård. Rustberggård holder også et absolutt brukbart tempo. Første passering så hadde Carl Bertelsen et forsprang på Spjelnes på 0,78. Vi ser at Falemo har klart å ta inn noe på Carl Bertelsen der. Det ser sånn ut. Carl Bertelsen passerer igjen. Passerer nå på 1,06,35. Unnskyld, 1,06,85. Og Daniel Falemo på andre 1,06,35. Falemo tok inn et halvt sekund på den runden. Og så ser vi at det ryker, og det viftes I enda langsida, og en fører gått ut. Ja, hvem kunne det være? Det vel faktisk Helge Spjelnes, det ikke det? Dessverre så jeg redd for det, men vi skal komme tilbake til det etter hvert. Helge I hvert fall ikke med oppe blant topp tre lenger. Det Rustberggård som fire. Da det Helge Spjelnes som gikk over henne. Nå ser vi at Falemo mer eller mindre helt på bakhjulet til Carl Bertelsen. Og Norvald Haaland også begynner å nærme seg ryggen på Falemo. Gjennom storsvingen hvor Carl Bertelsen I går hadde et framhjulslepp på måte over henne. Og vi ser Falemo får voldsomme tilbud ut på langsida. Tidlig på gassen, vil mye. Og Norvald Haaland også henger på her. Det tre stykker som I ferd med å skille seg ut. Og Carl Bertelsen kjørte nå 1.06. Ja, skal vi se her. Jeg kan få det opp. 1.06.95 og 1.06.67 på Falemo. Og 1.06.37 på Norvald Haaland som hadde raskeste rundetiden nå. Det ser vi også at Falemo da oppe I ledelse nå, godt forbi Carl Bertelsen. Og Norvald Haaland også nå helt på bakhjulet til Bertelsen, får en bra utgang. Her blir det å bremse tøft inn I hårnåla, og da ser vi at Norvald går opp på andre. Går forbi Carl Bertelsen. Og da vi inne I en sånn fase her, Esa, at jeg vet at Norvald nå må han bruke hodet litt, ikke bli overivrig. Det samme gjelder selvfølgelig Carl Bertelsen, ikke bli overivrig nå, men samtidig så det om å gjøre da, ikke la Falemo stikke. Falemo en bra utgang og strekker litt ifra Norvald ut på langsida. Ja, og det bremses tøft igjen av langsida, og Norvald bremser seg litt nærmere Falemo. Inn I høyre
venstre kombinasjonen. Der er det en del dumper og slag, så det er et av de stedene på banen som ofte feller flest førere. Opp gjennom høyfarten opp mot gokartsvingen. Vi ser at Falemo er veldig sein på bremsen. Norvald og Karl klarer ikke å ta noe innpå der. Ned i svanka og på bakhjulet ned mot Tårnåla. Forandring, det er Falemo, det er Haaland, det er Bertelsen, og det ser ut som Bertelsen sliter litt grann med tempo nå, er i ferd med å bli hekta, nå må Carl Bertelsen bite tenna sammen. Ja, vi ser litt forskjellig sporvalg på Falemo og Norvald Haaland, men det ser ut til å gå omtrent jevnfort nå. Ja, Falemo 1.06.65 og Norvald Haaland 1.06.43. Carl måtte nå opp i 1.06.68. Kristian Rustberg går på fjerde, 1.08.1. Egil Pettersen på femte. Nummer 6 er Stig Kvinning Jensen. Markus Karlsson er 7. Joakim Lindart 8. Bjørn Erik Josland 9. Og Geir Ove Flåten er 10. Ja, det vi ser at Carl nå begynner å få trøbbel. Det begynner å bli, ja, så bremser han veldig sent inn i gokartsvingen nå. Tar inn igjen en del der. Knallgod oppbremsing på Carl Bertelsen, men vi ser han begynner å få litt trøbbel nå. Falemo kjører veldig stabilt her. Og Norvald får et ordentlig tilbud ut av Hornåla. Det er klart, med tanke på at Carl Bertelsen leder med 40 poeng i sammendraget, så vet Norvald nå at det vil være en stor fordel om han klarer å vinne, og eventuelt få Falemo imellom seg og Bertelsen. Dette er nok føreren fullstendig klar over, og Norvald kommer til å gjøre alt han kan her for å ta denne seieren. Det tror jeg altså han må, om han skal ha sjans til det hele tatt å ta inn og ha en mulighet på NM-titelen i år. Men det er, vi er bare halvveis i sesongen. Og gjennom høyfartshøyren opp mot gokartsvingen. Vi ser Falemo har gode bremsepunkter, bremser på samme sted hele tiden, og det er såpass sent at Norvald klarer ikke å ta noe innpå der. Norvald tidlig på gassen ut av gokartsvingen og tar inn litt, men vi ser her, det er en bremse så sent av Falemo at det er ikke noe enkel match for Norvald dette. Falemo som kjører en Yamaha R1. Norvald Haaland kjører ZX-10 Kawasaki, Carl Bertelsen Suzuki G6R. Ja, det lades hardt ut på start på langsiden, og Norvald er litt nærmere nå. Falemo passerer på 1.06.4, og Norvald setter dagens raskeste runde til på 1.06.1. Så begynner det å nærme seg 2,5 sekund cirka mellom Norvald og bak til Carl Bertelsen. Det er fortsatt ny igjen av løpet. Inn i gokartsvingen. Ja, Norvald spørs da om han prøver seg ved første anledning. Man kjører taktisk og bare ligger bak til det er en kort tid, og da prøver seg. Det er klart når han ligger bak Falemo, sånn som han har gjort nå i mange runder, så er det viktig å være våken og få med seg hvor kjører Falemo, slik at jeg kan gjøre et forsøk. Åtte runder igjen, det vil si at vi er halvveis nå. Falemo passerte på 1.06.5, Norvald Haaland på 1.06.4, Carl måtte nå opp i 1.06.8. Norvald prøver seg opp mot gokartsvingen, men kommer ikke noe tettere på. Inn mot Hornålsvingen. Ja,
Alamo kjører stabilt. Han jo I det svenske mesterskapet. Jesper Hübner, Lukas Bäckström, Daniel Falemo og Jari Tovinen som fighter om titelen der. Så dette uten tvil også en av de aller, aller raskeste nordiske førerne. Og Falemo passerer nå på 1.06.46, og Norvald 1.06.56. Halm opp på 1.06.7. Kristian Rustberg går på fjerde, 1.08.5. Egil Pettersen på femte, 1.08.48. Så Stig Flemming Jensen på sjette. Markus Karlsson nå oppe på en fin, fin sjuendeplass. Joachim Lindhardt åtte, Glenn Erik Andresen ni, og Bjørn Trygg ti. Og opp mot Kokartsvingen igjen. Og Norvald nærmer seg vi si, det nesten snakket opp mot Bokartsvingen, så tar han litt innpå, men så ser vi at Falemo ekstremt rå på oppbremsing, og det han også kjent for. Det ikke lett å bremse seg forbi Daniel Falemo. Vi ser også at syklene går relativt jevnt, det går like fort, så her det ingen som vinner på grunn av noe mer effekt enn den andre. Her det hvor god føreren til å kjøre, og ikke minst hvilken taktikk man klarer å legge opp til underveis. Falemo passerer. Ja, nå fikk Norvald en god utgang. Prøver han seg igjen av langsida nå? Nei, legger seg bak igjen. Det mye på spill her for Norvald Haaland. Det jo viktig å ikke gjøre bort seg også, som svenskene ville sagt. Bra løpstempo, da ligger han kjører på 1.06.5 runder cirka hele tiden. Ja, vi ser Norvald, han såpass mye og tett inn på Falemo at han forstyrrer nok Falemo litt, og det kanskje taktikken til Haaland nå. Sist fram på siden, og så vi da at Norvald Haaland hadde bedre utgang på langsiden enn hva Falemo hadde. Skal vi se om han klarer å passere han der og langsiden nå da. Carl Bertelsen nå ved forrige plassering 3,1 bak. Og Falemo og Haaland der over langsiden. Ja, Falemo fikk bedre utgang nå. Norvald tar ikke så mye innpå. Og klarer ikke å bremse seg på siden der nå. Nå ligger bak fortsatt. Falemo 1.06.7, det samme på Norvald Haaland, 1.06.88 på Bertelsen. Det 0,15 som skiller Falemo og Haaland, og så det 3,3 da ned til Carl Bertelsen på tredje. Og ved neste passering nå så det fire runder igjen å kjøre. Av Hornåla, inn mot høyfartsvenstre. Jeg så det nesten ut som Falemo hadde en liten bombegiring. Plutselig så tettet Norvald inn mange meter der. Ut på startmål langsiden. Men Falemo har de nødvendige meterne som gjør at Norvald ikke kommer forbi. 1.06.4 på Falemo, 1.06.6 på Haaland, 1.07.38 på Bertelsen. Klasse som vi ser. Kristian Rustberg går på fjerde, kjørte 1.08.46. Nick Pettersen på femte, 1.08.38. Og Falemo fortsatt I ledelse med Norvald. Nå han helt oppe I bakhjulet og går forbi opp på inneren. Ja, og begge holder seg på hjula. En tøff, frekk forbikjøring av Norvald Haaland der av Daniel Falemo. Og så har det vært øyeblikk, så det blir en varving. Får vi håpe ikke det stemmer til noen problemer. Frekk forbikjøring der av Norvald Haaland. Men Falemo et råskinn på bremse sent, og vil nok prøve seg igjen av langsiden allerede, vil jeg tro. Men Norvald får såpass bra utgang at det skal ikke være mulig for Falemo å bremse inn den. Så får vi håpe det brukes blåflagg, og det gjør det. Og Norvald, og Falemo holder på å torpedere Norvald Haaland, vel faktisk borti.
men begge to holder seg på jorden. Ja, der prøvde Fallemo seg på en frekken, og det kunne virkelig ha enden at begge to gikk i purren. Men da ser vi også at Norvald fikk en stor, stor luke, og heldigvis så kjørte ikke Fallemo med Norvald Haaland der. Det hadde jo vært litt unødig, spør du meg, men ok, race er race, da det rivelig hent opp i kålen, og det fort gjort å gjøre noen små feil. Ja, Norvald fikk nærmere 3 sekunder der, men det var altså på grunn av at Fallemo gjør en personlig feil, og straffer seg selv da med å miste 3 sekunder cirka på den innbremsningen han gjorde der. Men veldig nært på at han reiv med seg Norvald Haaland. Norvald ut på startmål langs inn igjen og passerer nå på 1.06.96. Fallemo 1.09.1. Så det de 3 sekunder cirka som vi da nevnte. Og da det bare 1 runde igjen ved neste passering. Så Norvald foran Fallemo, Bertelsen, Rustberggård, Karlsson oppe på en finfin femteplass nå, kjørte siste rundt 1.07.93. Og det meget sterkt gjort, han har best på et, det var beste rundt til Markus Karlsson, det 1.07.87. Egil Pettersen 6, Joakim Linnart 7, Flemming Jensen 8, Glenn-Erik Andresen 9, og Bjørn Trygg 10. Og Norvald inn i hårnåla. Og Daniel Fallemo, han forstår at det her umulig å ta igjen. Men det viktig nå for alle førerne å holde fokus oppe. Det varmt, det hett i skinndressen, og det hett i hjelmen. Og ut på start, mål langside. Ja da, det herlig å se hvordan disse syklene går så stabilt og fint med 200 hestekrefter som plantes ned i asfalten. I fullt nedlegg på 160-70-80 kilometer. Og så ser vi andre som da har litt mer problemer, hvor syklerne hopper og spretter mer. Og det jo det som så viktig i rådreising, å få støtdemper og gaffel til å fungere både med kropp og dekk og motorsykkel. Det et samspill hele bøtteballettet. Så ser vi at det vises blåflagg opp mot gokartsvingen. Og føreren kjører fint, legger seg ut av idealsporet. Kommer ikke i veien, verken for Norvald Haaland eller Fallemo her. Jeg vil jo tro han også da bare slipper Fallemo fram. Spørsmålet at det noe... Ja da, kjører veldig fint, holder ytteren gjennom hånden, og da Fallemo kommer enkelt fram. Norvald Haaland inn i høyfartsvenstre. Og vi ser han har fått god sekundering. Han har roet ned tempo nå, kjører på det sikre. Og gjennom høyfartsvingen for siste gang. Og Norvald Haaland vinner første reise her på Gjelleråsen Karlskoga foran Daniel Fallemo. Og Carl Bertelsen blir nummer 3. Ja, et spennende bra reis hvor Fallemo vel lagde den største spenningen ved nesten å kjøre ned Norvald Haaland. Men det gjorde han heldigvis ikke. Og Fallemo selv tapte på det. Og da ble det enkle 2 siste runder på Norvald Haaland. Kristian Rustberggård blir 4, Markus Karlsson fin femteplass, Egil Pettersen 6. Unnskyld, Joakim Linnart tar Egil Pettersen på siste runden. Joakim Linnart blir 6, Egil Pettersen blir 7. Og da blir Stig Flemming Jensen nummer 8 i sitt comeback etter skaden. Og i tillegg da på en helt ny sykkel. Jeg synes det et bra comeback på Flemming Jensen. Glenn-Erik Andresen, kompisen med Flemming, tar plass bak, blir nummer 9. Og Bjørn blir 10. Geir Ove Flåten blir nummer 11, Dalegården 12, Stene 13, Vidar Gold 14, Bjørn Erik Rosland 15, Carl Mario Seland blir 16. Og vi takker for et godt, spennende race, og vi minner om at det to race på både Superbike og Superstock i dag, så disse skal også inn i den senere i dag. Da blir det kort og litt pause.